Hei, Frudi. Du har skrevet en bok, Kvinner som bygde en by. En bok om kystkvinner her ifra området som var født i de harde 20- og 30-årene, og som har vært svært sterke kvinner. Og det enda opp som samfunnsstøtte, eller kanskje skal vi heller kalle det samfunnsbærere. Og jeg ser at jordmor Odny Holte er en av dem. En historie om henne og familien henne som er vel verdt å lytte til. Ja, i grunnen veldig mange fortellinger og historier, men du tenker kanskje spesielt på den som handler om broren henne, han Hans. Ja. Han Hans, han var den førstefødde til han Enok og Emilie, som var Odny sine foreldre. Han kom jo til verden selvsagt når mannen ikke var hjemme, og fødselen var vanskelig. Babyen kom ikke ut, ble stående og stange, og han pådrog seg store fødselsskader, tror jeg. Og Odny brukte aldri begrepet multihandicap, men det var vel det han var. Hun sier at han kraup litt etter gulvet når han var liten, men etter hvert så lå han bare i senga. Han hadde ikke språk, og han var 100% pleietrengende. Så hun Emilie, som da hadde en ungeflokk på 6-7 barn, deriblant han Hans, og gard og dyr. Hun hadde da dette pleieansvaret også. Han var i grunnen for dårlig til å få plass på institusjon, men Emilie hadde sannsynligvis ikke sendt han fra seg heller. Hun ville ikke, hun ville belle han selv. Og Odny har mange gode minner knytt til denne broren som lå i senga, for de leket med han og rundt han. Hun forteller at han skriker ikke, men de kunne merke at han reaksjonen i han når de pakket sammen lekene sine og fôr, så han hadde nok glede av det samværet. Men nå Odny reflekterer selv over hvordan dette måtte ha vært for mor i en tid uten plastikk og bleie og hjelpemiddel, sånn som vi har i dag, og at hun har hatt det ansvaret opp av alt det andre. Han levde til han ble ungdom. Jeg tror han døde i en alder av 13 år. Dr. Skjellevold, som var lege her da når hun var barn, hatt henne inne til kontroll, en sånn skolekontroll, og så hadde han sett på hendene. Jeg var så lite av tynne, sa Odny, at han Skjellevold hadde forordnet at jeg skulle ha egg og røme hver dag, og henne ungene ble misunnelig. Men han har tatt med hendene en gang, sa jeg, og så han på hendene min, så sa han, du Odny, har så små, tynne, fine hender, du må bli jordmor. Og det festet seg i meg, sa hun. Ja. Så det sa jeg hele barndommen, at jeg skal bli jordmor. Og slik var det nå. Men denne fortellingen om han Hans, trekker Odny fram også når hun snakker om sorg. For det følte jo en stor sorg med når han Hans døde i en alder av 13 år. Og da forteller hun blant annet at da la mora seg til sengs, og hun stod ikke opp. Slik lå hun i 3 måneder, og garen og alt dette ungene måtte hjelpe til å stelle, for mora lå i senga. Og den 3. måneden så kommer han Skjellevold på besøk, og så sier han til meg, nå Emilie, er det på tide å stå opp. Og dagen etterpå så sto hun opp og tok opp igjen arbeidet sitt. Hvor tror jeg hun sa at hun var alene jordmor i Ulstein, og da var det hun og Røynland som da hadde ansvaret for å ta imot barna. Det var når hun som hadde hovedansvar, da, så måtte hun tilkalle han hvis det oppstod vansker. Hun nevnte en gang at hun hadde sin første påskeferie etter 25 år i tjeneste. Og en gang så hadde hun spurt om å få helge fri, for hun hadde så fryktelig lyst inn i Tresfjorden. Tror det skulle være et bryllup, så hun hadde så lyst til å være med. Og da var det snakk om ei helg, og da hadde hun spurt om hun kunne få lov å få fri den helga. Og da hadde han Røynland sagt, nei, det kan ikke du, for de hadde en dame som ventet tvillinger. Og tvillingene kom den helga. Så hun hadde i realiteten ikke noen muligheter til å være vekk herfra. Dette er jo også i en tid der vi etter krigsgenerasjonen fødte jo mange barn. Så det er klart at her var det noe kontinuerlig arbeid for en ordning.
Hoan Røynland var antagelig et godt team. Jeg lurer på om hun sa at det var den kommunen som lå lavest i landet når det gjaldt fødselsproblemstillinger. Og hun fortalte litt om det samarbeidet mellom de to. Hun hadde veldig stor respekt for han. Og hun så arbeidssituasjonen hans og belastningene han hadde. Og fortalte en gang så var det veldig kritisk, og hun måtte inn på kontoret. Og så banket hun på døra, og så fyker døra opp, og så sa han, så så han at det var meg, sa hun. Og da smelte han igjen døra. Og så sa jeg til henne, gjorde han? Hva du gjorde da? Nei, så jeg satt meg ned og ventet. Ja, men det var noe kritisk. Ja, men jeg satt meg ned og ventet. Gikk jeg lite stund, så kom døra opp igjen. Og så sa han, hva gjelder det? Han trengte å hente seg inn liten grann. Han visste når hun kom at da måtte han være i beredskap og ut. Og han var gående, sa han. Men hun forstod det. Hun trengte ikke forklaring eller. Så samspillet mellom de to var, det fremstod som spesielt.